etter så ser dere hvem av hjelpelærerne som ferdig å rette og har lagt ut de ferdigrettede øvingene. Du ser her at den 12. september allerede så var Hege ferdig. Og den 15. september, når var det? Fredag. Så var Erik ferdig. Og da er det bare en hjelpelærer som mangler, og det er grunnen til at det er bare 2/3 som er ferdig rettet. Så den siste hjelpelæreren, han blir sikkert ferdig, eller hun blir sikkert ferdig med det aller første. Den sender en mail i og purer på. Og som sagt, hvis dere går inn her på øvingslærere, så ser dere også e-mail-studenter, e-mail-adressene til hjelpelærerne, så dere kan bare sende mail til dem direkte om dere vil og spørre. Ok, da går vi på dagens tema. Vi kan slå opp på side 93 i kompendiet. Og på side 93 i kompendiet, det dreier seg om rette linjer eller lineære funksjoner. Og selv om det er kanskje en av de enkleste ligningene, lineære ligninger, så er det ekstremt viktig, og det brukes blant annet i operasjonsanalyse, bedriftsøkonomi, og mikro- og makro- og andre økonomifag, og ikke minst logistikkfag. Slik at hvis vi har kontroll på lineære linjer, så har vi faktisk kommet et godt stykke på vei. Og hvis vi slår opp helt øverst på side 93 i kompendiet, så sa vi da at det er to måter å bestemme en rett linje på. Den ene måten, kan vi ta og skrive opp her, øverst på side 93. To måter å bestemme rette linjer på. Metode 1 og metode 2. En rett linje, der trenger vi egentlig bare to informasjoner for å bestemme en rett linje. Og det ene er hvis vi har ett punkt pluss stigningstallet, eller om vi har to punkt, da er den rette linja entydig bestemt. Så hvis du har et stigningstall pluss et punkt, så kan vi plotte den rette linja, og den er entydig bestemt. Eller om vi har to punkt, et punkt der og et punkt der, så er den rette linja entydig bestemt. 1. Stigningstall. A brukte vi ofte å kalle det. Pluss et punkt, et PKT. X1, X2, X1, Y2, X1, Y1, eller at vi har to punkt, altså at vi har X1, Y1 og X2, Y2. Og det her kan dere skrive inn eksplisitt øverst på siden 93, for det tror jeg ikke står akkurat der i hvert fall. Dersom vi har oppgitt stigningstallet til en rett linje og et punkt på en rett linje, hvilken formel kan vi bruke da for å liksom få et uttrykk for den rette linja, et matematisk uttrykk? Stemmer. Enpunktsformel. En PKT-formel. Og da spør jeg samme spørsmål igjen. Hvis vi har to punkt på en oppgitt to punkt på en rett linje, hvilken formel kan vi da bruke for å få et matematisk uttrykk for den rette linja? To punkt formel. Og den enpunktsformelen ser sånn som det her ut.
Da ser vi det at A er oppgitt, og så må vi sette inn X1 og Y1. Og når vi setter inn det her nå, da får vi et uttrykk for den rette linja. Og så kan vi bruke pilmetoden da, for å gange ut dette. Det var den formelen når vi var her. Ups. Sånn. Det er ikke med to mikker her, altså. Sånn. Enpunktsformel og topunktsformel. Og topunktsformel, hvis vi kjenner to punkt, så er det altså Y2, altså X1 og Y2, X1 og Y1, og Y2 og X1, X2. Så bare setter vi dem inn i formelen her. For det her ser vi i stigningstallet, for det der er jo endringen i X, og det der er endringen i Y. Så det vi gjør her egentlig i topunktsformelen, der nå, der lager vi oss stigningstallet. For hvis vi har en rett linje sånn, det var imponerende. Hvis vi har en rett linje sånn, så har vi et punkt der og et punkt der. La oss si at det her er 1, 1, og det her er 4, 3. Altså x1, y1 er lik, og det her er x2, y2 er lik. La oss si at for å finne A her da, så er det altså endring i y delt på endring i x, det er stigningstallet. Og når vi har det, så kan vi sette inn her, det blir altså y2 minus y1, det er jo endringen i y, og endringen i x, det er jo x2 minus x1. Slik at når vi er her og bruker topunktsformelen, så det som står foran der i topunktsformel, det er egentlig der vi finner stigningstallet. Men stigningstallet lar seg finne når vi har to punkt, og det finner vi på den måten her, og det baker vi inn rett i formel. Dette tror jeg var i oppgave i øving 2. Stemmer det? La oss gå til side 94 og ta det eksempelet der, for det er noe som vi skal komme tilbake til flere ganger, og som vi har gjort øving på. Og det er lineære funksjoner, men i forbindelse med makroøkonomi og LSM-modellen. Så hvis alle slår opp på side 94, så ser vi. I makroøkonomi lærer vi man om IS-kurven. IS-kurven representerer alle kombinasjoner av renten R og nasjonalproduktet, store R, som gir likevekt i produksjonsmarkedet. Anta at en slik IS-kurve er gitt ved. Eksempel, side 95. Nå skal vi løse en oppgave her sammen, og nå vil jeg skrive ned det som er viktig, og la være å skrive ned det som ikke er viktig. Anta at IS-kurven er gitt ved. Lille R rente er lik minus 1 del på 2000 gange store R. Legg merke til en ting. Det er viktig å ikke slurve når vi skriver, fordi at R-en her skal være akkurat på samme, være helt midtstilt med den brøkstreken der. Ikke sett den langt under eller langt overfor, for det er lett å gjør feil da. Det er lurest å skrive en gange akkurat parallelt med brøkstreken, og så at R-en kommer rett etterpå det. Da er det den riktige måten å skrive det på, og da er det også da har vi minst sannsynlighet for å gjøre en liten slurvefeil.
pluss en tusendel gange G, og jeg skal huske hva det står for, government eller offentlige utgifter, pluss 3/10. En LM-kurve, når vi leser videre på side 94, en LM-kurve representerer alle kombinasjoner av renten R og nasjonalproduktet store R som gir likevekt i pengemarkedet. I eksempel i øving 1 så fant vi at en slik LM-kurve var R er lik 1 4/1000 gange R minus 1 1/5. Plott R som funksjon av store R når offentlige utgifter er 400. Og da her oppgaven A, plott lille R som funksjon av store R for G lik 400. Og tar vi bare 400 på tavla da først. Hva må vi gjøre da for å løse dette her? Hva må vi gjøre når vi får en sånn plott oppgave? Verditabell, ja. Bra. Jeg vil kladde litt på siden her først. Hvis vi har en lineær linje, så skriver vi den på formen AX pluss B. Stemmer ikke det? Og hva er A og hva er B? Er det konstant? Hva er konstanter og hva er variabler? A og B, det er riktig. Og X'en er variabel. Og for å understreke det faktum, så bruker vi å si at Y er en funksjon av, så vi bruker å skrive det her på formen F av X er lik A gange X pluss B. For å understreke det faktum at det er x'en som er variabel. Og det betyr at vi kan sette inn forskjellige verdier for x, og så får vi ut en y-verdi, eller f av x-verdi. Og akkurat det funksjonsbegrepet her har et mistanke av at vi kan trene litt, at det er en fordel at vi trener litt på, så jeg vil gjøre et par eksempel. Hvis vi ser her på side 95, så vil jeg faktisk ta et par eksempel på den her, og hvis de kaller den her da, for å skille den her for LM-kurve og den her for IS-kurve. Og hva er det som er variabelen her? Det er ikke x, sånn som der oppe, men hva er det som er variabelen her? Store R, ja. Og for å understreke det, så bruker vi ofte å skrive parentes store R der, og parentes store R sånn. Og la oss bare ta et par eksempel, slik at vi, la oss bare regne ut noen få eksempel. For IS-kurva for eksempel da, LM av 0. Det betyr at der skal vi regne ut lille r når store r er hva for noe? Når store r er 0, altså variabelen er 0. Da blir det minus 1 delt på 2000 gange 0, pluss, og så g'en skulle vi regne ut for 400 da. 400 delt på 1000, pluss 3/10. Og hva blir det her? Riktig, det blir 0, ja. Og det her blir, den går mot den, og den går mot den. 4/10 pluss 3/10. Det er 4/10 pluss 3/10. Er dere som husker den regelen? Er det samme fellesnevnere her? Ja. Hva kan vi gjøre da?
Og da kan vi legge dem sammen. 4 pluss 3, og så en stor brekkstrek. Og det her er det samme som 7 delt på 10, eller det samme som 0,7. Så vi har input, altså lille, nei, store r er 0. Og da blir funksjonsverdien, altså outputverdien, det her er på en måte inputverdi. Inputverdi, om du vil, den der. Og når du har den inputverdien, da får du en outputverdi, og det er den. Skal vi se, har jeg byttet om seg her to? Er det det du sier? Ja. Er ikke den jeg har? Ja, det er IS dette her. Er det ta som er IS? Ja, så jeg kanskje bytter her. Riktig, det er IS. Sånn. Og så skal det stå IS her. Bra. Stemmer det nå? Ja, det er bra, dere er bak igjen. Men det som er hovedpoenget her, for jeg tror det er lurt at vi har klart for oss funksjonsbegrepet, er det at når du har en inputverdi, så setter du den inn her, og det er det som er den variabelen, x om du vil, eller i dette tilfellet r. Og når nasjonalproduktet er 0 for et land, så sier vi at renta er 0,7. Da er spørsmålet, hva er renta? Dersom, la oss bare ta et annet eksempel. Dersom nasjonalproduktet er 1000 milliarder, det var det kanskje snakk om da. Jo, det betyr at vi skal regne ut renta dersom store r er 1000. Det betyr vi har en gitt inputverdi, 1000. Inputverdien store r er 1000. Og hva er da outputverdien lille r? Det er spørsmålet. Det blir minus 1000 gange 1000 pluss, og så er det fortsatt sånn at det er 400 delt på 1000 pluss 3 tidel. Og det her, det er hva for noe? 1000 delt på 2000. Det er minus en halv, pluss den og den og den og den strykes. Nei, ikke den. Men dette her, det blir som før 3 tidel. Og så setter vi inn den her, og vi får altså 7 tidel. Det blir 0,2. Så der ser vi. Inputverdi gir en outputverdi. Og da lager vi en sånn tabell som det her for IS-kurva, både for 400 og 600. For GLIC 400 og GLIC 600. Og så gjør vi det samme for LM-kurva. Og så plotter vi dette her. Og da blir dette resultatet. Og vi ser her nå at dette her, det er rette linja. Kunne vi ha sett det allerede herifra? At dette er rette linja? Hvordan har vi kunnet sett at dette her er rette linja? Bare ved å bruke stirremetoden før vi begynte å plotte over hodet. Ja, det er helt rett det. Det er opphøyd i første, og når det står første så gidder vi ikke å skrive det, for når det ikke står noe så betyr det den ene. Og hvis vi tar LM-kurva, går den oppover eller nedover?
bare ved å stirre på den ligningen her. Hvorfor det? Ja, den går oppover, ja, fordi at den positiv her nå. Mens IS-kurva da, går den oppover eller nedover? Den går nedover, ja. Og hvorfor går den nedover? For det negativ koeffisienten foran. Og hvis vi sammenligner da, ser du at den her på formen AX pluss B? For hva vår A i dette tilfellet? Kan vi tvinge den ligningen der inn på den der AX pluss B-formen? Ja, det kan vi. Og hvis vi tvinger den ligningen her inn på AX pluss B-formen, hva da A-en vår? Stemmer, det minus 1/2000. Og hva da vår bjørnar? Det hele dyret der. Og her da, her det kanskje enda enklere. Kan vi tvinge den ligningen her inn på formen AX pluss B? Kan vi tvinge den ligningen her inn på formen AX pluss B? Ja, men nå heter ikke x-en x lenger, men x-en heter r. Og hva a-en? En 4000-del. Og hva bjørnar? Minus en 50-del, ja. Så dette her lineær linje. Og den ene går oppover. Og den andre går nedover. Og da må de krysse hverandre. Og da det sånn at... For dere som økonomer, når det likevekt i markedet? Ja, det matematikkforklaringen. Man kan ha den økonomiske forklaringen på hvorfor det likevekt i markedet. Hva betingelsen for at det likevekt i markedet? Ja, det stemmer. Altså, hvis vi ser likevekt i markedet, økonomisk... Dette kan dere skrive ned, tror jeg. På den siden her, for jeg tror ikke det står det eksplisitt. Da. Du kan skrive det på 95 eller 96. Jeg tror dere får plass på 96 her. Det økonomisk likevekt? Økonomisk likevekt. Hvis vi ser på oppgaven her. Så det når... tilbud og etterspørsel det samme i pengemarkedet som i produktmarkedet. Det betyr at IS-kurva og LM-kurva er lik. Altså økonomisk likevekt betyr at R IS er lik renta i LM. Så det her tror jeg IS er vel... Skal vi få det på plass? Det var riktig. Det er produktmarkedet. Produktmark. Skriver bare produktmarkedet. Og skriver her er pengemarkedet. Pengemark. Så når renta i produktmarkedet er lik renta i pengemarkedet, da har vi økonomisk stabil likevektssituasjon. Og la oss for eksempel regne ut den da, når G er like, hvis de offentlige utgiftene er 400. Og 400, det tilsvarer den røde linja. Og det her betyr jo at, hva betyr det her grafisk? At de rette linjene krysser hverandre. De rette linjene... Skjærer hverandre er kanskje et bedre ord. Skjærer hverandre. Grafisk løsning. Når, la oss si det at landet har 400 milliarder i offentlige utgifter,
Hva er løsningen da? Bruker vi bare stirrmetoden og ser. Hva er løsningen da? Det er den røde kurva som tilsvarer 400. Når er det likevekt i produkt- og pengemarkedet, ifølge grafen? Så IS-kurva, det skal vi se, den her, den tror jeg er rød. Og den her LM-kurva, den tror jeg er blå. Så ved hvilket nasjonalprodukt er det økonomisk likevekt i det aktuelle landet vi ser på når de offentlige utgiftene er 400 milliarder? Hva er bruttonasjonalprodukt for det landet i den likevektsituasjonen? Da er R lik 1200. Kjøper dere den? Altså det her, hvis vi skriver bare pil, ren avlesning fra graf. Ren avlesning fra graf. For det her, det ser vi skjæringspunktet mellom dem. For da er det like stor, jeg vet ikke om språkbruken er riktig da, men like stor tilbud som etterspørsel, og da er det en likevektsituasjon. Og den likevektsituasjonen, den inntreffer når grafen krysser hverandre. Så hvis vi ser på da spørsmålet som var i oppgave C her, så hvis vi gjør den sammen, vi har egentlig sagt det da, men vi bare understreker det. Hva betyr det for at økonomisk ståsted at disse linjer er like, eller at de skjer hverandre? Og hvis vi går da på side 96 alle sammen, og så ser vi det som står der, så på 96 så står det. Når linjene skjærer hverandre, det vil si de er like, så betyr det at det er like vekt mellom produktmarkedet og pengemarkedet. Det er like vekt mellom produktmarkedet og pengemarkedet. Med andre ord, økonomien er i makroskopisk likevekt. Økonomisk likevekt, eller makroskopisk likevekt, kan jeg også si. Makroskopisk likevekt. Så når det er makroskopisk likevekt, så betyr det at det er likevekt mellom produktmarkedet og pengemarkedet. Det betyr da at renta for produktmarkedet er lik renta til pengemarkedet. Og når de er lik, jo, det betyr jo at den ene kurva er lik den andre. Og det er jo nettopp det som skjer her. Den ene er jo lik den andre. Det skjer jo der. Den ene kurva er lik den andre. Og det skjer jo akkurat når de er krysset hverandre, da er den ene lik den andre. Og da skal jeg spørre et tilleggsspørsmål, og vi kan jo slå opp alle på side 96 og bare skrive ned det. På side 96, for da er det god plass. Hvis vi skal finne ut hva renta faktisk er akkurat der nå, og vi skal finne ut det ved regning. Altså spørsmålet er, hva er renten lille r ved likevekt? Altså vi skal finne denne r ved likevekt, altså når vi vet at renta er, nei, når bruttonasjonalproduktet er 1200.
Hva er renta da når vi har den likevektssituasjonen, og det er makroskopisk likevekt mellom produktmarkedet og pengemarkedet? Hva er renta da? Ja, men tall er ikke så glad i. Altså, det er bra med tall, men vi må forklare hvor det kommer fra. Hvordan regner vi ut det? Ok, du ser det også på grafen, ja. Det er også helt riktig. Vi kan se det på grafen. For at her er jo renta. Og hvis vi bare går dit da, sånn, så er det 0,1. Det er helt rett. Så vi kan bare se det av grafen, og så får vi at renta er 0,1. Men hvis vi skal regne det ut da, da må vi regne ut lille r når store r er. Og da spørsmålet, skal vi sette inn i denne, eller skal vi sette inn i denne? Det er tvett, ja. Hvorfor er det samme om vi setter den i den og den da? Det er jo ikke samme funksjoner. Hvorfor er det ett fett om vi setter inn i den eller den? De er jo ikke lik. De er lik for akkurat den verdien. Det er helt rett. For akkurat R lik 1200. Her. Akkurat der. Og R lik 12. Nå føler jeg på meg at lyden forsvant. Stemmer det? Her kommer. For når bruttonasjonalprodukt er 1200, det er jo akkurat den verdien da det er likevekt, og da er den lik, så det er ett fett om vi setter inn den ene eller den andre, og den er kanskje litt enklere. Og den er kanskje litt enklere den nederste der, så da velger vi det enkle. Der. Da velger vi den som er enklest. Og da ser vi. Det er 1 delt på 4000. Og så ikke slurve med posisjonen her. Gange 1200. Minus en femtedel. Og det her. Den nulleren der og nulleren der og nulleren der. Men dere kan få lov å bruke kalkis. 12 delt på 40 minus en femtedel. Bare sett det inn i kalkisen alle sammen. Ta frem kalkisen og regne det ut. La oss om vi ikke vet svaret. For dette er det jeg ønsker og forventer og vil at dere skal kunne både i øvingssammenheng og i andre sammenhenger. Ta frem kalkis, regn ut. 12 delt på 40 minus en femtedel. Alle tar frem kalkisen og regn ut. Det er noen som sier 0,1. Er alle enige i det? Stemmer det med den grafiske løsningen? Vi gjør det, gitt. Og det er bra. Der ser vi at det stemmer. Synes dere det her er litt artig at vi bruker eksempler fra den virkelige verden? I stedet for bare å liksom tolke litt, synes dere det er greit? Da skal jeg fortelle dere en ting. Det vi skal gjøre nå, i neste eksempel, så skal vi begynne med en gang, det er et ekstremt komplisert problem, som også datamaskiner, når du plugger det her i datamaskinen, bruker veldig lang tid på å løse. Det er en oppgave innen lineær programmering, som jeg tror at en del av dere kanskje kommer borti, blant annet dem av dere som skal operasjonsanalyse. Jeg tror ikke det er så mange som har det nå, tror jeg. Eller er det mange som har operasjonsanalyse nå? Har hatt det, ja. Eller dere kommer til å få det senere. Og det er kjempekomplisert for en datamaskin å løse ligningssystem med ulikheter, med restriksjoner. Men vi skal vise en kjempeenkel måte ved hjelp av rette linjer.
som gjør at vi skal løse et kjempekomplisert problem, nesten sånn som det her. Rett og slett, ved å bruke den teorien vi kan nå med rette linjer, rett og slett at AX pluss B type linjer, og vi kan løse kjempekompliserte problem. Og det har jeg lyst til å vise dere nå at vi kan gjøre. Dette kalles linjær programmering. Det betyr at det har noe med rette linjer å gjøre, altså linjære linjer. Og hvis vi da alle slår opp på side 97, kan bare alle slå opp der, på side 97 i kompendiet. Hvor mange som har hørt om linjær programmering før? Opp med en hand. Opp med en hand. 10, 15. Ok, men da skal vi forklare hva det er, så da tar vi helt fra begynnelsen, og så ser vi på problemet sammen. Side 97. I bøk 350 operasjonsanalyse lærer man om optimalisering og linjær programmering, som kalles LP. La oss se på bedriften Blue Ridge Hot Tubs sitt LP-problem, altså det er en amerikansk bedrift. Denne amerikanske bedriften produserer to typer varmvannsberedere, Aqua Spa og Hydrolux. Da er det hensiktsmessig å definere beslutningsvariable, og det her har jeg lyst til å bare skrive opp, fordi at ikke skrive opp all teksten, men skrive opp ligningene. Eksempel, side 97. X1 er lik. For å kunne forstå problemet, da er det helt avgjørende. Vit hva X-ene og Y-ene står for i det virkelige liv. Hva betyr X? Jeg kan love dere en ting, at hvis dere har kontroll over hva X-en og Y-ene, eller X1 og X2 i dette tilfellet, da, betyr i det virkelige liv, så har dere kommet ekstremt langt i oppgaveløsningen. Da skjønner dere problemet, hva det betyr, ikke bare matematikk, men også hva det betyr i det virkelige liv. Så bruk litt tid på å finne ut hva x-ene og y-ene, eller x1 og x2 er. Og i stedet for x og y, da, så har vi bestemt oss for å kalle det her for x1 og x2. Altså det her er lik antall, betyr det hashtegnet det her, brukes også som antallstegn. Det er ikke bare på Twitter. Altså x1 er lik antall aqua spa produsert. Altså antall varmtvannsberedere av denne typen som er produsert. Og det er et antall. Det er 25, 30, whatever. Og X2, det er antall av denne Hydrolux. Som er produsert. Så siden denne bedriften, har to typer vannfallsberedere, er dere enige at det er god notasjon å kalle den andre, ene for X1 og den andre for X2? Jeg synes ikke det er lurt å kalle den ene for X og den andre for Y. For at hvis vi for eksempel har hatt sju forskjellige vannfallsberedere, da, skal vi kalle det X, Y, Z, så går vi tom for bokstaver, og da er det bedre å bruke tall i stedet for. For hvis vi har hatt sju stykker, så blir det X1, X2, X3, X4, X7. Og hvor mange av dere var som husker det her? X. Det som står her, nere, hva var det forbeholdt? Navn, ja. Bra. Og oppe. Hva var det forbeholdt hvis ting står oppe? Da er det opphøydig, eller eksponent. Eksponent. Og da ser vi, det vi har gjort her, det her er bare en nummerering, en navngiving. Her er det den ene typen, og så den andre typen, for de har bare to typer. Enig at det er lurt? Og så ser vi videre på side 97. Blue Ridge Hot Tubs har
alltså det firma där har kun 200 pumpar och de har kun 1566 arbetstimmar tillgängliga. Det var det lite knappt år det stämmer inte det? Det är knappt årsverk tillgängliga och de har 2880 decimeter med rör tillgängliga. Dessa restriktioner kan vara med och ange som linjära kombinationer för beslutningsvariabler. Alltså resursanalys är både manpower och material. Så de måste också ha såna pumpar då som de utstyr de här med. Så restriktioner. Det är att antal pumpar det måste vara mindre än 200. Som har inte mer än den här är borta nu. Ja. De har inte mer än 200 pumpar. Där. De har inte mer än 200 pumpar tillgängliga och det är en pumpe per vattenvärdsleder. Alltså de har en pumpe och visst de har låt oss säga 25 av den där då, så är 25 pumpar där. Och så det är en pumpe de måste ha för x2 låt oss säga att den har 50. Så då ser vi att det var en pumpe gånger antal av den typen gånger en pumpe där gånger antal av den typen och det måste vara mindre än 200. Så det är en pumpe per vattenvärdsleder. Jag bara spör ett litet spörsmål. Visst den där modellen där, toermodellen var liksom kämpe exklusiv då och krävde två pumpar. Hvordan tal skulle stå där då? Ja. Det stämmer. Och så andra och det tar 9 timmar att lage. Det tar 9 timmar att lage den enern. 9 timmar att lage den enern. Och så tar det 6 timmar att lage toervarianten. Och du har 1566 arbetstimmar tillgängliga. Okej. Okay. Och för att laga en vattenbehållare så är det som ett stort rör på en måte. Och visst och längden på enern det är 12 decimeter gånger x1 och längden på den andra är 16 decimeter gånger x2. Och det måste vara mindre än lik antal decimeter eller längd rör som du har totalt på lager och totalt tillgänglig. Som är 2880 decimeter. Så det här är pumpa. Det här är arbetstimma. Och det här är rörlängde. Før vi tar friminutt. Jeg vil igjen repetere og spørre spørsmålene. Hva er tolkningen av disse tallene 1, 1, 9, 6, 12, 16? Og da vil jeg starte baklengs og spørre. 16, hva betyr det i dette tilfellet her? Hva betyr 16 i det virkelige liv? Det er helt rett at den toer-typen har trengt 16 decimeter rør för att lagas. Vad betyder detta? Det är rätt. Hörte du det? Vad betyder 12? Vad betyder 12 i det verkliga livet? Det här är det bara ett tal, men vad betyder det i den verkliga världen? Ja, det är det som heter rör, men jag vill att du ska vara mer precis än som så. För att lage en varmtvannsbereder av typen 1, hur många decimeter rör trenger dere da? Hva betyr den eneren der? Antall pumpa.
Ja, men det var mer precis än bara att säga antal pumpar. Ja, per toer varmepumpe, alltså den andra typen, så trengde ei varmepumpe per varmvattensbredare. Så visst detta här har stått 17 där, vad säger att det stått 17? Vad det är betyd? Det hade betyd att för kvar toer varmvattenstank vi lager så trenger vi 17 pumpar. Det är det hade betytt dersom det hade stått en 17-tall där. Heldigvis så trenger vi bara en och då står det en ene. La oss ta en paus.